Ok, hei folkens! Nå er det 20 minus på Bardufoss. Knall sol. Og jeg har kledd meg for en tur i skiløypa. Jeg skal gå den nye løypa i Reistadløpet som heter Summit to Senja. 68 kilometer Ski Classics. Avslutningen på hele Haraballet. Og tradisjonen tro så må Hallgeir og jeg ta en gjennomkjøring uka før. Det må vi. Vi tok jo gamle løp, eller originalløpet i fjor, og da er det rett og rimelig at når den kommer med så nydelig løype, så må vi jo ta den også. Ja. Her ville jo vært i Ole Reistad sin ånd. Han levde for luftfarten, og han levde for idretten. Og det er spesielt for meg og Luftforsvarets flyskole, så er det viktig at vi følger opp den tradisjonen. Jeg tror han hadde vært veldig stolt av å se det som reiseløpet har utviklet seg til. Ja. Da, det, men det er spektakulært. Det er litt sånn... Veldig sånn fjelløype, og så går vi... Der starter flyet nå. Der starter! Ja, og det skal vi jo snart gjøre. Så da starter vi, for vi tar det i fly. Ja, vi starter, vi tar det etter. Yes! Ja, vi tar det i fly. Yes, da tar vi. Jeg er klar. Da har vi tatt løypa, vi. Ja, det var lengre, det var lengre enn sist. Jeg må jo si at det der er jo en fantastisk trasé. Helt, helt, helt nydelig. Opp i fjellet, og opp og ned. Ja. Og mye ned, og mye opp igjen. Og svinga igjen. Men det der det varierer litt skog, åpent landskap, fjell. Plutselig ned i noe furuskog der. Ja. Nei, det var helt, helt nydelig. Oi, det var ute av kamera. Ja. Nei, så snakket vi om orta sist og hvor har denne, men jogger med har de ikke kommet opp forbi vakkerumpen her, og så går det jo nesten ned til Sørreisa. Om ikke det var nok. Så den da kommer ikke opp til vakkerumpen igjen, og liksom ned Reinelv og Finkfjordvatn og gamle pionerstadion. Ja, den er vi gjennom. Så skal man jogge med halvveis opp i Kvitid nå. Ja, her skal skiløperne oppi på joggepinnene sine. Ja. Litt apropos rando egentlig, så er det jo en liten nedkjøring etter den ja, der. Ja, faktisk. Er du spottet nå og svinget der også? Ja, det er skikkelig. Den er jo rett ved siden av slalombakken. Den begynner på samme sted, og den skal ned til samme lave høyde. Sånn at det er en ganske god nedstigning. Vi observerte en par 90 grader og 180 grader. Ja, det var ikke... Bratt nedover. Jeps, og der kan det faktisk, om ikke det ble avgjort før der... Ja. I de siste harde oppoverbakkene, så kan det faktisk bli avgjort i denne bakkene der. Ja, du må de faktisk ha ganske gode skills i nedoverbakken. Du skal ha spart litt, ikke ha bare gelé i låra der. Nei, det var fantastisk. Og åpne seg opp på Finnsnes da, i en nydelig målgang. Ja, det er helt, helt, helt nydelig. Og ned til sjøen, og åh. Håp Ole Reistad var litt med oss i ånden her nå på turen. Han var nok det. Jeg tror han var det, ja. Dette var virkelig løype i hans ånd. Og det er derfor det er så kult å fly den også. Ja. Fordi det er de to tingene som var
viktig hos Ole Reistad, ikke sant? Man kan skjønne hvorfor han er så betatt av begge deler her oppe. Ja. Det er helt fantastisk for begge tingene her oppe. Ja. Så det var bra. Nei, og flyskolen som vanlig, vi stiller opp og reiser løpet da, på dagen før. Så kanskje forhåpentligvis får vi også lov å gå sømmet til Senja senere. Ja, det kan hende. I hvert fall får man lov å heie, og det er jo noe som altså, alle de mange hundre som skal gå reiser løpet på lørdagen, de er det plass til i løypa på søndag. God plass. God plass. Og det får vi jo håpe at det blir masse liv langs løypa. Og still opp lang liv. Rundt skihytta. Og det er fantastisk. Dette blir bra. Dette blir bra. Ja. Vi er klar. Ha det bra.